Det er ikke noe annet. Hallo. Han har fanget deg. Ja, morgen. Dette er staget sitt. Der har du dassrullstag. Nå ser jeg deg. Åh ja, stab meg i trynet med den. Poker deg i øyet, André. Den går ikke gjennom. Nå skal vi ta en liten sightseeing på Melin. Og se hva for noe flott og fantastisk som er her på garen. Nå har jeg pyntet meg for anledningen med sånn hårtust som står rett opp her sånn. Her. Og du også. Vent deg selv da. Hva er det du skal ta bilde av? Alt. Her med Medlin går. Starter vi her med Jørgen. Så er det Hans, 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 Hans og Hans. Christian. Og dette er satt opp selvfølgelig på Sankt Hans. Der er det syriner. Ja, jeg har sett dem. Jeg vil ha syriner. Det vil jeg jo. Det lukter godt. Fine syriner. Du må ha rosa syriner. Hvorfor det? De er fine. Du synes de lille er fine? Ja, men rosa også. Ja, jeg synes de lille er fine. Og hvite. Og lyslilla. Ja, jeg skal ha det. Nå ga han en hel hekk med syriner. Jeg har bare speilet der, så det går greit. Han var så ugreit på håret. Her er loven. Nå glemte jeg å vise at loven er oval. Men den er det. Og midt ut på plenen her, så står det sjakkbrett. Helt naturlig. Og der borte har du kista. Det er ikke så lett å si at det er en kiste, men det skal vi se etterpå. Og her er globusen. Pellus. Pellas. Kongstanker. Er det kongstanker? Mm. Tenker jeg kongelige tanker. Med kron på. Det er bare helt naturlig å ha en globus i hagen, da. Ja. Det verste er at jeg synes det er mer naturlig å ha et tårn i hagen. Enn en globus. Enn en globus. Og en liten dam. Her ser du at det er en kiste. Ser du? Hva er dette for noe, liksom, Marianne? Hæ? Hva er dette for noe? I litt større format. Hva sa du det? Begeistringen. Begeistringen, ja. Selvfølgelig. Du lagde sånne her i små i sølv, så du kan ha sånn pin på deg. Og så fikk den jeg vel lov til 50-årsdagen, tror jeg. Sånn større utgave da, av begeistringen. Skal du være i begeistringen? Nå er du i begeistring. Yay. Det ble sånn brått begeistret. Til din store begeistring. Ja. Woohoo! Det ble brått begeistret, ja. Det er fort gjort. Men tårnet er jo det kuleste, da. De utenkte tankers tårn. Jeg kan ikke gå fra deg et sekund her uten at du gjør noe morsomt, liksom. Jeg angrer. Ja. Bare snu meg, så ser jeg at du driver og planker på steinen, liksom. Ja. Men Anne sa så rett ut med beina, så sa jeg, det kan jeg. Ja. Gud, du. Ja. Nå er jeg litt sliten i dag. Ja. Da sover vi litt for lenge. Stå opp, Diavalto. Å nei. Jeg fikk ikke se det, nei. Nei. Slitsomt. Å, jeg skulle gjøre det. Igjen. Ja.
Jeg er så sliten. Å, fy faen. Woo! Yay! Døde du. Har du låst den opp nå, liksom? Ja, nå har jeg låst den igjen nå. Sånn, ja. Hva er det vi driver med? Her ser man at loven er oval. Den er stylig. Tar du på andre siden, eller? Ja. Jeg skal ta det her, da går jeg. Et lite blikk. Skal jeg få med meg dette her? Gikk ikke det? Nei, jeg gikk litt opp. Var det to? Mer mannskap. For å foretrekke. Nå har jeg vært på sightseeing. Og her står det. Farlig katt. Det leste jeg vel egentlig når jeg gikk inn her i går. Men jeg tenkte ikke noe mer. Oi, over det. Før jeg da ble attacka av katten. Fikk sånn skikkelig... Zoom da. Fokus. Nei. Den tok i hvert fall og klore av meg noe gjøtt på lillefingeren. Ja, så ikke kos med katten. Nope.